カス。まだ。Make you unlucky for you. What you gonna do? What you? That's good. For that, for the London or for Harry Potter studio, you have new something. That's good. Okay, great. Då, då tar jag. Då var det billigt att komma in där. Till de som inte vet då. Så är jag första gången så Harry Potter när jag var 6 år och jag är fortsatt fan. Jag ska gå och hämta något kanske. Seriöst? Plastiken, ja. Sticker du från mig? Ja. Då får jag göra detta här alene då. Han Benjamin som var här vid sidan av, jag har puttat på ett flott bild av han. Han har varit i Harry Potter museum eller sån här making of Harry Potter. Och igen, jag är super Harry Potter fan, så jag är skikkelig misunnelig. Uansett, han har vært på noen butikk, og så har han kjøpt allsmaksbønne, som fra denne filmen her. Bertie bought every flavor beans. They mean every flavor. There's chocolate and peppermint, and there's also spinach, liver and tripe. Og så har han kjøpt denne her, som også fra denne filmen her. These aren't real frogs, are they? It's just a spell. Besides, it's the card you want. Each pack's got a famous witch or wizard. I've got about 500 myself. Watch it! Oh, that's rotten luck. I've only got one good jump in them to begin with. I've got Dumbledore! I love him. Oh, fy fan. Begynner med frosken. Okay, Evil. You fick... ingen. Du fick ingen. Du fick en choklad då, men det... Ja, du, må... du fick hon där. Okay. Vad fan är hon? Du må visa till kameran. Nå, klarar du att se ordentligt? Nej, ja. Den karaktären där. Ta det ut! Jag vill läsa, jag vill läsa. Varför kan du se? Ja, jag vet vem det är, jag vet vem det är. Ja. Detta här är... Rovena! Se! Nej! Min Harry Potter! Min Harry Potter! Detta är i 20 del 2. Så tränger de ju... Så möter de ett spökelse för att finna en sån där typisk tiara eller något sånt. Då hade hon i möte. Och ja, hon där! Hon sa den där malakruxen. Ja, selvfølgelig. Och så är hon 3D-grejer. Så den tar det. Ja, jag kan få den 50 kronor. Ja, vem är det? Det är Grey Lady. The Grey Lady. Gråkjæring. The Grey Lady. Ja, Jonas, vil du spise? Jeg vil spise, jeg vil smake. Hvis ting må smake, så slår det deg. Det blir alt så det først hver gang du tar frem ned på ballen av kniven. Vær så god. Freya melkesjokolade. Hvor den lager? England. Made in UK. Jeg har fått kontakt av melkesjokolade Freya. Og så har de hjulpet med å lage. De ser ikke, de må kutte den i lufta. Ja, ja, du kan fikse det da, du bakpå. Hvor var det skapet? Ikke zoom, for da dreper jeg deg. Nei, det er Freya melkesjokolade. Du kan ikke si nei til Freya melkesjokolade! Må du beundre kameramann? Bakpå. Åh, Bakko, jeg elsker deg, kameramann Bakko. Bakko, bli med meg igjen. Jeg var ikke så ille. Nei. Åh, faen, den er hard. Det gjør du. Au. Jeg vil bare bite her på siden litt, sånn som der er jeg ikke gjorde. Åh! Au! Hvor faen er det her bait igjen? Au! Ikke bit. Ikke bit på sjokolade! Bare en sånn tynne sjokoladeplater. Det gjør sånn sykt vondt i kjeften min. Har du sjekket opp den filmen? Ja. Ja, den er filmen. Ok. Jeg skal vise dere masse shady shit. Jeg har under sengen min. Må på dukka. Nei, jeg skal bli med den her i sengen min. Nå. Jo, jeg vet på den her i sengen min. Ja. Ok, skal vi se hva jeg har under senga mi her. Jeg har en haug med beanboozler. Jeg tror ikke det var noe mer. Nei, det var alt.
Jeg skal faen Jonas til å spise det her. Jeg vet ikke om det er godt eller ikke. Nettopp, det er meningen. Ikke det er det samme her. Bare at disse er det gode. Nei, ikke om de er gode. Alt smakte bønner. Nei, grønn da. Humlesnur smakte når den smakte ørevoks. Men jeg tror jeg kunne være safe med en nice toffee. A lot. Earwax. Ok, hoster du. Hvorfor er posen åpen? Jeg aner ikke jeg. Hva kan du hente i skål? Har du lyst til å spise? Smaker den blå er for den ser god ut. Den her ser god ut, står det noen karakter som bakker. Ok. Den blå er står... Dette er jo ikke min busse, din idiot. Åja, ok, greit. Kan du si sånn, hvorfor er det hold i posen? Jo, ja. Hei, Kvisi, vil du ha? Blåbær. Nå skal jeg spise en grønn jævlig. Jeg tror det er lime. Det var ikke feil, dere. Skal du tusen i? Kan jeg kaste bussen? Nå. Se, det er datt noen oppi her. Så du har spist de her. Det er bare litt mål å spille. Hva er det? Spis smak! Åh, faen! Faen, ass! Tilgir jeg aldri, Benjamin! Ok, kom deg bort. Her er mitt hus. Gå og ta deg, mann. Ja. Jeg likte blåbær-smaken mye bedre. Jonas, skal jeg spise den her? Er da den her. Det ser ut som om den er sky. Smaker den sky? Jeg vet ikke. Hva tror du det smaker? Spis det. Hva smaker det? Har du spist det? Ja. Har du svelgt den? Nei. Når du har svelgt den, skal jeg si det. Hva smaker den? Såpe. Men du nevner altså kjenningsmaken. Se, den her blodet er såpe. Herregud. Tenker du sjokolade? Har du sjokolade? Hva? Nå står det på en jelly. Whatever! Tusen takk for at du så på denne videoen. Vi ses i morgen.